En god gjennomkjøring før det siste slaget i Paris. Alexander Kristoff blir nummer 87. Flere av de største tempohestene mangler, men de ville uansett hatt problemer. Regjerende verdensmester Tony Martin. Det er 6 minutter før startet Joaquim Rodriguez i forhold til Tony Martin. Tyskeren setter en suveren ledertid i mål, så ingen klarer å slå. Men det store spenningsmomentet er om pallplassene ved siden av Vincenzo Nibali. 15 sekunder skiller mellom Thibaut Pinot, Jean-Christophe Perrault og Alejandro Valverde. Det blir tidlig klart at sistnevnte er sjanseløs. Det går helt gæren vei. Selv om Perrault får trøbbel. Skal du ha uflaks i år òg? Men Perrault beholder roen og tar andreplassen fra landsmannen Pinot. Sammen blir de første franskmenn på pallen siden 1997. Men øverst er det italiensk. Vincenzo Nibalis overlegenhet vises med fjerdeplass på tempoen. Kun triumfferden til Paris gjenstår for heien fra Sicilia.